lørdag kommer Per Ludvig Nilsen til gamle hjemtrakter i Drammen. Bestefaren Ludvig Nilsen var ildsjelen som bidro sterkt til å få bygget banen her. Ja, han var jo mannen som sto bak det at de skulle bygge en travbane. Og han satsa veldig mye på det, men han døde da mens de drev og bygde banen. Så det var litt synd han ikke fikk oppleve det. Til ære for mannen som regnes som Drammen travbanes far, har Ludvig Nilsens minneløp blitt kjørt hvert år siden åpningen i 1955. Den første utgaven vunnet av sønn Sam med kusk Gunnar Brattberg. Det er travsport gjennom generasjoner i familien, men også en litt trist historie der livet har ebbet ut når drømmen har vært nær. Jeg var jo med faren min fra jeg var bitte liten på alle travkjøringer. Så jeg vokste jo opp med han, men han gikk bort i 1970. Så det er 50 år gammel bare, så det var litt synd, men ja, jeg var jo med overalt, og han hadde jo flere gode hester, og han var vel ledet ved landskampionatet det året han døde der, så. Og han hadde blant annet Gunn Gardin, det var en kjempegod hest som jeg husker jeg tok betalt for at folk skulle få se på den i stallen når jeg var liten. Så det, for han var jo så fin å se på, så jeg krevde inn penger av hesteeier og sånt som ville se på. Da krever du altså. Ja. Fritz Nilsen fikk uansett gleden av å ære sin far med seier i Ludvig Nilsens minneløp. Første gangen i 1957 med hesten Aristokrat, og så i 1969 sammen med nettopp Gunn Gardin. Historien skulle gjenta seg, denne gangen med barnebarnet Per Ludvig Nilsen i sulken. Året er 2002, og det kommer en telefon fra hesteeierne bak RB Quamanera. Ja, det var et veldig stort øyeblikk, og det var litt artig historie bak det også. Da, for jeg hadde jo RB Quamanera i trening som fireåring, og så reiste jeg til Haugesund hjem til, for det, alle eierne var derifra. Og så ringte de og sa det at du må kjøre RB Quamanera i Ludvig Nilsen, sa de. Så du kan ta imot premien i stedet for å dele den ut. Skjønt, det var ingen selvfølge at Per Ludvig skulle motta heder og ære på seremoniplass denne dagen. RB Quamanera sto til nesten 30 i odds. Nummer 5, RB Quamanera. Per Ludvig Nilsen setter inn en kjempesmell. Ja, det var, jeg var nesten sjokkert selv, for hun vant jo med mange, mange lengder og var kanongod. Så ja, nei, det var et stort øyeblikk. Det var, tårene var ganske nære å komme av. Med familie og travminner i bagasjen er Per Ludvig tilbake i Drammen lørdag. Med seg har han egenopprettede Walker Jade, som starter i V75-2. Ja, det er en egen som jeg har født opp selv, da, og jeg og Pia eier den sammen. Og så det er en sterk herremann som gjør det stort sett bra. Men står litt vanskelig til nå til lørdagen, da, i spor 8.